Börjar mot land och havborgen fröja, sjöande strömmar och synjande oja, stinjande orkor tecknar gråt och sol. Ingen på luan och i sättande sol. Börjar mot land och havborgen fröja, stormsökt dig helge och linja så voja, landmälningsmässor om hamrarnas stål. Inte på lua och i sättande sol. Börjar mot land och havborgen fröja, evige värja och jarost och stroja som hedjan på blågrannet blå. Inte på lua och i sättande sol. Det är bra, ja. Kom det så där fast att vi åter snurrar för att säga. Men grunden till att jag synger är till att vi har största parten av vardags. Och du ska stort gröja från syndrom Agnes Björkus och sambandet med det något. Så det kan vara syndekantet där. Hoppas jag. Vinnarläget här kommer av mamma som fast ung var inne i föräldrarna till Agnes och satt i sin tjän. Och här blev mamma och Hjörtus stöttrande drickoner. Och Anna och Hjörtus blev ösenvä, eller Anna och mamma blev ösenvä. Och det har varit faktiskt absolut. Hjörtus och Anna helt till i kammaren i loften till föräldrarna. Och här hade mamma och dötteren Hjörtus nekva honnade nötter. Hjörtus var någorlunda jämngång med mamma och synder äldre. Jag har ofta också om då i Anna och mamma blev vi halda samman så olika som det var. Och vi kom till den nya större att var då det väl till händerna och tar löser rättliga dig. Och så till att Hjörtus och mamma var vickonder gör det att Anna och mamma alltid hade klart att låsa. Som jag minns så var Anna så otroliga gav i Hjörtus och stolt av det. Hon gjordes lacknen och gifte så vi en därna Johannes. Och jag tänkte så önskemål. Och i Hjörtus och Johannes bland jag var och mycket följden så blev jag faktiskt parkerad av och i ändar och kantar. Och ofta så får man få åkerbranen. Och min mamma har ju inte att jag tycker sandigt var hon är signerad till mig. Det är ytterligare ju urvalet igen. Det var rättliga skjoltan att jag blev tåsad när jag kom Janus. Men tajda blev görst. Så var det som bygga som Berg, Anna och Hjörtus där fått en höst ära ner. Drömte sig som supertänd bort. Anker då kunde Anna be mig läsa saker för sig och tävlar som oftast akkurat inte i Janus. Alltså fick mamma försvann först. Här i samband med att jag började när så fick jag ösne en nya av parskar som Janus har rått. Han stände så bara så bröjs av skruvborren jammer. Vi ska se när de andra
Så var hun stora voksen. Men hon var otroligt välvuxen och vöker. Helt till det sista. Hon har alltid lagt omkring. Hon är inte våg. Alltså, i månader vi så nøytest Anna ikke å råpa for å bli hårdt. Hon har jo nægget habarslitt i seg og en myndeløyga som gjør det at han sier nægget, ja, så lursdag man etter. Jeg halte jo også at hun var en hvite kvinna. Hon dødde med den andre dødde hun flere mal, og hun dødde vel av malbæra seg. Men hon har jo sånne meningar og fann seg ikke i ødelen som helst. Det kan vel være at Janus ikke var lettere å leve sammen med. Men jeg trykker vi at hon var ikke mætere. Men jeg kvarer på så i mann. Onkel vil være vi å gjøre det sluktes med pappa. Det kan kanskje være at hun gjør det ungenar. Men etter at jeg kommer å kjenne deg, så helt det at hun luktes mer og mer av meg mammene som Arne Gink. Det er jo en minne utgave. Men jeg tror at hun finner ikke som jeg sier nækkablått fra barn og foreldre. Så hun luktes Anne, og minner vi er jo sin regime. Hun tog det vel at ikke og spiller seg over året. Hun tog det utrolig vel at føre seg fram. Hjörtus og Mauren, de døg bare alt for tulliga. Og det var en større sakne til han. Det Anna levde flere år at han hadde det. Etter at døtteren døg, så viste det seg som om Anna og mamma ble faktisk nærmere knuttere at det er her. Og vi skal drøye fra en vanlig deg fra prisverket. Så kom Anna hampelig at tullig opp, vaskade seg vel og villige, og sette harre ekkelig pent opp. Så han lät seg ui, som oftast er en svartan nidøy, en kvita bluse, og en rettelig åpna trøtj. Onkel de hei jo så er kunnatorklæs langt jo her her. Så smurte jo seg sinter, men det var rettelig løyte til sosta nesten ikke. Og så slett jeg nægra, som han sier, dråpare av luktelsjufas. Så det var ikke iveldet til så heldig høy. Så fikk hun så morgenmat. Da jeg var bort borster, så sette hun seg i stålbåren og leie av som veldig større kryss og tvers løvene frem av fyrir seg. Anker det ble akkur håndarbeid lagt i arbeid. Vindaskarmen, etterlagt nøyen. Og så oftast var en bøk av våren. Og så ikke å forgløyma sigarenar og øskebøgene. Jeg minnes en, altså hvordan meg helt av meg vel, han sier at det er sigar i hånden. Så da han snakket jeg og smultes, så sa man gullblommer i tånden. Hetta ble så bare avbrått av måltøyen til sørste årene, og det var så godt. Men først da, og jeg minnes, da var hun ute i haven og arbeidet, og kunne godt finne på at her og spasere en tur om man kjøkken bøy. Og det gjør den ofte at jeg gjør det svært og viser. Alt bare man mest jo i tar man kom inn her, det var alltid nossligt og rottligt å komme inn. Altså, jeg minnes ikke til at penger var i middelen mamma og Johanna selv om bønene kom og hjelpe seg. Som oftast gauda karriere i okkur ting, okkur klæger og plass og karriere. Hetta vi håndarbeid til mikka i og i staurum ta Hjörtus døtteren døy. Så var ikke hvordan jeg vil si det. Men det sørste tøyene ta var en Edelsheimland. Hon døy i 1904, 51 år gang. Ja, det er for meg djevas nu. Ja, så tackar jag för dessa frasatserna om Anna. Och
og det det min tur. Og hva som jeg får en greie fra løyvene til Anna. Og Anna Katrina Sofie Kristiansen. Såleis hun skriva i Estrøya kyrkjebok, døtte Jekvann Kristiansen og Elisabeth Marianne Fadebus. De var begge ur havn. Hon var født av Eie den 16. februar 1879 og døtt i Eies kyrkje 23. april samme år. Foreldrene begge som var ur havn, han og Janstovo og hon av Bakka, var neka framan undan kommet til Eies, her han var handelsveiner og i handelen til Jens Jørgen Kruse. Samme året som Anna var født, flyttet familien norr av Øyrena, eller Norddepen, som det var eller eide nu. Her papen skulle standa for handelen, og i eins og handelen eie var en uthandel til Becks handel og i Klagsvik. Her i Norge var Jekvann Kristiansen vanliga kallar Havna Jekvann, og styrte han handelen i Nordepler for Becks handel til han sjálfur seitne ivetog handelen. Her i Nordepler vaks Anna opp sammen med syskjene Kristiane, Samale, Kristianne og Debes. Medan Anna var skolagenten i Nordepler, hei Heine Johansen ur Funnesfire, utsidan av Viareie, skola i Nordøple og Kvannasundet 3 hver vik. Hina på vikene heia han skola av Viareie. Omfram til Anna lærte i skolan, hever hun eisne finnje lærte om imust ur handelen og foreldrene og ærastene her hun ferdas til familie og kjenninger. Ta Anna var fermt og i Viareis kyrkjo 16. juli 1893 fikk hun karakteren MG Spørs. Ja, vi kallar det så lest. Og i Kollega, og MG og i Apur. Og hun var eisne en av timen 20, av timen 25 konfirmanten, og vi konfirmasjonene fikk et eintak av Nødja testamentet fra presten. Som då vi har suttit för sin goda karaktär vi kunde. Fra till att Anna konfirmerad och till och för lärarskola i 1896 vet det inte vad hon gjort. Men vi kan räkna med att hon omkusvägna har hjälpt pappan i handelen och här finns ju mera kunnliga och i lärargrejen skrivning och räkning. Omkusvekna hever Anna vært edja til å få seg lærte. Og det kom så at hun i 1896 ferdig av lærerskole i Havn til å få seg utbygging som lærere vid Folkeskolen i Følge. Som samfunnet var ta, kunne vi kanskje halta at dette var vanligt for konefolk at færre av lærere. Så det aller fleste kvinner i Følge og ta i togene fører så kjøtt som det var å konfirmere at arbeid i fisk. Eisen ofta til ærabygder at arbeide. Men om vi ikke etter, hvordan ekva kvinner har tidlig lærerprek fra 1840 og fram til 1900, og i alt 25 kvinner, så var det til meira enn en triunger av teimon 73 og i tog og lærerprek. Ta må vi eislig her i hoa er fram til 1844 var det best mannfolk og i sluppo av lærerskolen. Anna tog så lærerprek i 1895 sammen med 90 øre. De var det 3 mannfolk og 6 konfolk. Attana at Anna tog lærerprek var hun lærervikarer i skolan i Klagsvik til sommaren i 1902. Øvest hva hun gjørst beint etter det, men hun så nere i Kjeppanhavn om hester i 1903. Vekna særlige omstøver
kommer heim atter til Føroya vetren etter, og fer vikarstarv i Skikve fra februar til juni 1904. Året etter, i 1905, gjørtes som feralærere i Nordel, Kvannasundet, Deple, Norstoften og i Åtnafyr, og var hun til i 2 år. I 1906 var han sett som lærere av Viareie, og var lærere her til 1919. Ta flyttet hun atter til heimbygdene. Her hun tok vi lærerstarven i Nordeble og Kvannasund. Og her var hun lærer i 25 år, til hun fører fra i 1944. Ta var hilden en stor varsla for henne i Tursjehusen i Nordeble. Så nek var hun vilt i heimbygdene og bygdene rundt om her. Skolen var ta i Nordeble. Så bøttene i Kvannasundet måtte rekva i rom og ur skola. Seitne kom skole i Kvannasundet, og ta rau i Anna Skjold i rom, da han skulle halda skola her i Kvannasundet. De som hava gint i skola til ånden, hava sagt at hun var strong, og kravde av taimon at det gjør det sånne skolating. Men hun var en gode lærer, og alt høtt og alt godt å bære henne som lærere. Omframt at hekka lærerappreg, så var Anna 1 år nere av Danmarks lærerhøyskole i 1908. Hun tok svimmingskei i Kjeppanhavn sommaren 1912, som den første føreska kvinnan og tok dette skei. Omframt til kladdehandversk og hun har lært heimanfra, må vi eisne råkna vi at hun av lærerskolen har lært seg meira om dette handversk. Og eisne ta hun være av lærerskolen, så at hun og sønne lærere ikke kunne bedre lære handversk fra seg, og eisne selv få han litt av til heima. Vi vita fra en nærmens av Viareie, og hun hei med en hun var lærere her, at hun var overfør i kladna handverket, og då var at lære dette fra seg. Nækka av hesen handverket som hun hadde gjørst, fulgja vi til det, ja, og kunne vi hesen framsynene gledast i vår hetta som Anna hever lagt ur hånd. Her særlige omstøvene til ånden, vetren 1903-1904, som gjør det at hun kom heim atter i Kjeppanhavn og gjør det lærere vikarer i Skikve. Var det til at hun helst var etter sommeren framan undan, heima i Føroya, hei funnet sammen med Janus og Djurus, skald, og vi var nere i Kjeppanhavn og les. Hei bæge var så sammen i Kjeppanhavn hesten 1903, og her gjørtes Anna vid barn. Hetta kom først fyrir til Anna, og hun som lærere, avgift var barn under belt. Øvest var om hun kunne hilde fram at være lærere, da hun nå skulle eie barn avgift. Ikke gjør det til støvene bedre at feiren av barnen var Janus Djurus, som var kjenter som den flakrande og avstøvige yrkjæren og studenteren ur Oarstov og i havn. Men her kommer Linde og stoltleggen til ånden til kjøntar, vi tar at hun atler at heka til arbeid og i hentar støva vil komme henne i jorden. Hun kunne kanskje hilde fram som lærere eller finne også andre arbeider i Danmark, og såleis være borster fra familiene og kjenningen til Føroya. Nei, hun valgte heldre å fære heim atter til Føroya, til ikke til familiene, som hun dulde i dette fyr, men så var til skoer, her hun ikke var så kjent. Selv om det bærer det ikke til at dilja omstøvene hun var ui, ta i tøyen narskaist, at hun skulle eie. Familien fikk dette vita, og selv om det var svårt,
Vær tidsi hånd ånda, og døttere Hjørtes var født 28. juni 1904. Nu var Anna vår mamma. Janus kom nå opp til Førja, og de begge var så lykt i kyrkjene av Sande, samme sommer, satta av lust. Nu var Anna og Janus gift, men vi til at Janus endelig snirre, og Anna vid dødsene var verande etter her i Førjum, gjørtes hetta eit av vanlig tjunane. Og det skulle eisne vise seg at årene til heimonbaben for framman var ekvelige aldret. Som at høyre var Janus oppe i Førjum og vidtja i kone og døtter, og at høyre var Anna nere og vidtja i mannen. Hetta var eisne tid med en hånd var at han skaion og i fyrre har vi omrøtt. Så leis gikk årene, og sjalt om ønsken ive var at begge var og ekvelige gav først vi Anna, så kom det ikke å genka. Senast og fer Anna og Janus var sammen som tjon, var i 1913, da Janus var heima i Førjum og Vidjei. Etter det gled de meira og meira fra hverjum øren, til åttan enn vi kunne sia at kærleidje tar å sløkna i. Så det gjørte han ivalest omgang. Men de var så lengt fra hverjum øren at det ikke bær til. Havas Janus lunch hei atla seg a flytta heim til Førja a starva som sækvørare, som han var utbyggven til. Så drev henda atlan hansara så negv ut at Anna sa at ikkje bær til a drøyma om ei rattelig tjunale middelen teibei. Så da Janus er skiftet arbeid som sækfører i havn og 1915-1916, boet de ikke sammen som tjon, høyast de har hits og vidtja hver annan. Du sjálvande vil Janus eisne omkring være sammen i dødsum. Janus trefst nok best nere i Kjøpmanhavn, og åren etter som det drakna i middelen han og ånda, ranta meira og meira saman middelen han og trøymening og minkun ånda, likvor vitsen og klagsmål. Og jeg var nere og lærte til tannteknikere hes i åren. Hei flott og seitne saman heima i Førjum. Janus atla i langt under fyrre hansbardet at han og Anna skulle skiljas som tjon, men Anna drev så langt an at de ikke var sundelise før enn i 1928, og tjona skilnaveren var setter i gilde 17. september 1929. Janus hei ta i flere år bo i Førjum og viska som sækfører i havn. Hesa tøyina, men han bo i havn, hadde Anna og han samband, men Anna flotte omgang til Janus. Så vi kunne sia at Torfverk måtte være byggva sammen med Janus, og det visste Anna. Lyka så gauur han kunne være vi sine nærmaste, lyka så bånskur kunne han æra tøyer være vittei, særlig da han var drutt. Men ut fra tøy av lisi og spurt, så halde jeg at han alla tøyene hei viring for ånden. Hena ville han ikke skala, og hon atre møte hei kærleg at han alt løyve, lyka til som dødjan vil det. Som vi vita om, var nok ungen annar mever ved løyvene til ånden. Her var søver gikk at hon og Sofus Djurus lakner i Klagsvik var meira enn vel. Og at hetta samband skulle være årsøkjen til den vannlukkelige hending av hester og i 1906 ta Sofus gjør det enda av seg selv. Anna var, medan hon var lærer i Nordøkle,
byggvati og husen og tja foreldrene, og i køkken og kallet. Her husast hon sammen med foreldrene og døtrene gjørtes. Hon hei stauran ahoa fyrir vøkstre, og fikk gjørst det såleis oma fyrir husene, at her vokso allskjens strø vid bergen av. Eisne hjelper fikk hun et regva i Norge. Her kunne jo eisne genga turar i natturen, som henne domte så vel. Til at Anna valgte å byggva ved dødsene i Føyjon, med mævren les og arbeid i Danmark, vil jeg halta at hun gjør det av søgnen stoltleika og 4 dødsene tjasser. Så hon, døtteren, kunne vekse opp og i trykken omstøvun og lære at klara seg sjálva tjøkken og vi må eisen si at her mekta hon med. Det er til at døtteren, som den første førska kvinnan, tok embetsespreg. Tja henne var det innan laknafrøy. Og så gjerne at Anna sjálv, og i fyrstene vi hjelp fra foreldrene, men seitene vi så inn i utbygging, klarer at komme så vel i jøkken løyve, at hon under krøynen mekna at få byggt seg en hus av piseværa i havn. Husene og i Anna fikk byggt av piseværa i havn var Leo i 1941. Men hon flotte ikke inn i teg for en etter krutje, da hon var ferdig fra som lærer. Her bor i Anna ødsøyde etles år, undan tidsen til senest 4-5 årene, da hon bor av etlesegnen i havn. Havast Anna var ferdig fra som lærere og var flott til havnar, så sette hon seg ikke i hender i favn for det. Hon var heiselig av velfire, så hon alltid okkurst at heka seg i. Eins og hon gjør det i Nordeplen, så grøver sette hon flere trø rundt om husene. Men vi til at stikje var av en høvd, så var det eislig så avbarst, at hese trøyene ut i grøvrarøyk og havnene ikke vokser så vel som de i Nordeplen. Her nastan omkant vi var stille, og en bygningen kom først som sånt. Men her hun ikke fikk å vekse utenfor, her fikk hun å vekse innenfor. Det sagt var at vinteren til henne var full av kattusblant. Alt i heien akkurat handverk liggende, som hun var i holdt i. Og hertil var hun overført at løse krosser og gater. Hei flere bløv i krosser og gater liggende av våren. Eins og heime og i Nordeple var verkust innan, ikke minst av åndes og avånd. Så var det samme vi heimen hendene av piseværa. Her var eisne innbygg ved prutt, ved bøker og møbler, og alt var alla tøyner reit og norsk. Som Anna var sjálv, bøker og habarslig, så var heime til henne eisne. Tøy var det alltid en flagg å komme inn til henne, om det var til å spela kors, en kaffemån, eller en prat ved ånden, med noen røkte sønner seg rutt i silverrørene, og gamla grammofonen snære i rundt og spalte frialige. Men henne domte eisne vel hava fri, og å sitte og lese i sønne mange bøker. Hon var en mild, eldre kona, og öll hadde respekt for henne. Eins og Anna ofta i sin yngre åren heiver nirri i Danmark, og vitja Janus, og seitne dødsina gjørtes, da hon flotte nira læra, og seitne i sin arbeid bo i Danmark. Så fereist Anna eisne utanlands, medan hon var byggvann i havn. Hon var i öllumføren einafer i Italia og fereist. Men mest og gledene hei hon fra Gjørtes kom heim til henne av Vitja, først sommar fram til hon døy.
Attana er mævren var deier, hei gjørtes atle er flott heim til Føroyar, men gjørtes 7 år, og døye i 1930, 55 år ago. Hon var tog grimen i havn. Attana at Anna var flott til havnar, hei hon eg samband med tarviner og kjenningar som hon eg møtt av sine livsleir. Til dømes boi gamle svaverherre Hans Andreas Djurus og i huset søgn og beint nian fyrir ånden, under piselærer. Eisne hei hon samband med kjenningar fra tøyene nere i Danmark, til dømes førska presten Gudmund Brum og konuna. Så hei hon eisne familjena, som var og vitja av henne jauna, eins og hon vitja i teg. Familien hjelpte henne og vaska og tja henne ta han gjørtest helt gå. Så hon gjørtest omgant ensamhet. Hevas familie og kjenningar så løyande døyo undan henne. Ikke hei hon heldig glemt mannen tja seg. For en brøverdøtter sier at hon eina fyrir som ung hei vært sama vi ånden og vitja grøvene tja Jans. De senaste årene med å bo heima, var det terboer og Luffa i Deple og Johanna Katrina Jakobsen nek inn i ånden, bo her og hjelpte henne. Ta hon miskais og i 60 årene flotte ut av Edlesheimen, fikk brøversåneren og mentamæveren Sverre Fån husene og på det at om han døg fyrr, så skulle de falla atter til ånden. Sverre døg i 1938, men av omkrar også var treiten ikke skriva i testamentet, og husene var til selv, eins og innbyggve, og var selv og oppvøy. De senaste årene med å bo i Edlesheimen var Anna enn vel fyrir helselige, til at hun måtte stia seg vid stav. Hon eia Edlesheimen eins og heima, eina vekra stovo vid søgnen lotum inne. Hennar atlan var at okkurst uila etter henne skulle være varveit som ein stova ut av Debsra trø til minnest brøversonen Sverre Fån, og i hon helt nekk av å være gøy. Såleis kom ikkje av være, men Anna fikk sett en grunn av stavn til minnes Sverre Fån. Grunneren ber navnet Grunner under Djurus til amennes Sverre Fån. Endamal grunnsens å gjeva ut, eller veida stovål til utgave av bøkken, og i hava bøkmentaligt fyr. Anna døye 18. november 1904, 51 år gammel. Hon var båret ut av Edlesheimen i Havna kyrkjo, og for heiane dagen etter til grava ut i Nutja kyrkjegare. Anna hever iva deg sjálv valgt Solman, og i våre til gjerreferna til henne. Solman i våre, farvel, verden farvel, etter Kinko. Og så trutjer og Janus hever tutt. Støy sekkur om han Golgata, ei snjøput herlig sjå, og tålen boja. Hetta viser at Anna, sjálv da hon var deg, kunde ivi fyrir öllum taimon i våre og fylto, visa hennar karlæka til sin fyrverande mann. Anna ligger griven mittlen dødsene Gjørtes og brøversånne Sverre. Ikke mer enn 20 meter fra gravstanden til Janusen og brøveren Hans Andreas. Takk for det. Jeg har glett meg til. Jeg hadde det spennende å høre med seg kvinner som har gjort sånn en flott håndarbeid. Og det allskjens teknikker, lekkbrodering, visias, helt og gå, flatseiming, binding, hekling og annan.
Og jeg halte at Spania stova her akkurat det rette hølet til å vise seg flott og tingene jo i. Og framsyngene setter så det sånn opp at det ligger en lepe, kan det sende skriva hva det og hva for teknikker det gjørst i. Før var det en pastor i løyven å sørge for at klede og annet tøyluft var tilvirket. Det det ikke langer. Øysen da jenter skulle giftast at det åtte og imest utstyr. Og i det kunne vi kjøpe alt. Men kan det og i det det en stor glede å skapa noe sjølver. Og i mån til før har vi så gode møvelegger. Vi har gode lamper, så vi sutter bedre. Vi har gode tål, så som seilmaskiner, dampstruggjert og annet. Men så alt som vi nok har minne av, og det tøyen. Her husker jeg øysene å være sammen og gjøre håndarbeid. Før du alle småjenter å binda. Det var kanskje mamman eller omman som lærte døtrene, og der hun av oss sammen med tøy, men i det det ønsken selvfølge. Det gjør ikke alt ikke vil gjøre samme det. Det gjør ikke oppførst teker tøy. Her det som henter til okken håndarbeidsavhålet, vi glemmer tøyene. Og tåsa vi å brodera, så gledes vi hvert blæje og hver blåma som kommer opp av tøyet. Og lukkes det ikke først og fer, så blir det bedre neste fer. Og i det det øysene en måte, til dømes var det alle sofaputer og puter borstegonter for noen år og søgjene, men nå det etter hakste måte. Og det kommer puter i alt ikke snø nå. Det sutter vi øysene og i imenske sjølvarsprogrammen. Så til disse vøkre tingene, som det godt, at de som øyer seg tingene, har ansatt så vel etter dem, og det hadde det som var størst råsfyre. Og hvis det ikke iver det, så det nok bøylet tidsen i 2015, for det og øyer seg klævene som her, og det virkelig flott, som så gående klærne. Så det helt fantastisk at det moderne enn. Du Lord, det som fåglar morgen, jammer sorger i luren, Anna rød i føvor og for, løyd der jo om jøyen og morgen, som fåglar morgen, kjærlor i fenga luren. Minnes du leiken om grøna møk, jammer sorger i luren. Minnes du til og dalar og fjell, lagt etter flå og rødt skjøk, minnen fanga og i fenga luren. Var du lang og høgt under vogn, jammer sorger i luren. Kanskje du drømmer om fåglasång, og starleik iver grønn og Soppen jo